Jo, velkommen til Chatterball, hvor vi chatter ball. Nå vi jo tilbake der Chatterball skal være. Ikke bare prate om transfers og offseason og sånn, men om idrett som faktisk skjer. Men før vi starter i dag, så må jeg si tusen takk for 400 abonnenter. Veldig, veldig kult. Tusen takk. Og så vi klare for litt Premier League, vi ikke det? Vi starter med Manchester City. Erling kom inn og skårte 2 mål i Premier League-debuten sin. Det ganske godkjent det. Jeg skulle ha 3, sa han når han banna på intervjuet sitt. Men ja, det en bra debut det i mine øyne. Og det jeg snakket om når jeg snakket om City før sesongen, det viste han fram. Når jeg snakket om at han ga City det de hadde manglet, det var akkurat det han gjorde. Den eksplosiviteten og den målfarligheten han gir til Manchester City, det helt insane, og den De Bruyne Haaland-duoen. Vi fikk se litt hva det kommer til å være, og det der kan være farlig for et hvilket som helst lag, og jeg regner med at dette starten på et vakkert partnerskap, og at det en duo som kommer til å bli husket som en legendarisk igjen. Så shoutout Erling, gratulerer, og det blir vanskelig å stoppe dette City-laget. Men hvis noen skal gjøre det, så det jo Liverpool, men Liverpool var rett og slett helt elendige mot Fulham. Og all ære til Fulham. Fulham spilte en veldig, veldig bra kamp. Mitrovic hadde en knallgod kamp. 2 mål, selvsagt. De Cordoba Reed, Bobby De Cordoba Reed, hadde en veldig, veldig god kamp. Og Palinha hadde en veldig, veldig god kamp. Og totalt sett hadde laget også en knallkamp, men det de 3 jeg vil trekke fram som hadde en veldig, veldig imponerende kamp, individuelt. Og Mitrovic, det ikke ofte du ser noen får Van Dijk til å gi bort straffe. Jeg kan ikke huske å ha sett Van Dijk gi bort en straffe ever. Helt ærlig, hvis noen har et eksempel på en gang det har skjedd, så gjerne si fra. Men i hvert fall i Liverpool, jeg kan ikke tenke meg en eneste gang han har gitt bort en straffe. Og det viser jo litt at de ikke var helt på. At det var et eller annet, jeg vet ikke om det var at de tok for lett på motstanden, eller at de ikke var klare, men de så ikke ut som det samme laget som slo City, for all del. Community Shield ikke en ekte kamp. Men det var rett og slett ingen som spilte en bra kamp. Jeg synes Salah var helt dritdårlig til hans standarder å være. Han var litt bedre etter Nunez kom inn på. Og apropos Nunez, han ga laget en helt annen energi enn når Firmino spilte i midten der. Men han, og det gjorde at Salah fikk mer rom, så sånn sett så var det fint når han kom inn på, og de skårte jo mål etter han kom inn på. Men jeg synes at det jeg har snakket om at han ikke kommer til å forstå spillestilen med en gang, det var veldig tydelig. Det var ikke den samme flyten som Mané. Ja, han hadde den samme løpskapasiteten og energien som Mané, men han var liksom ikke like interchangeable med kantene. Og kanskje det det Liverpool må vende seg til, jeg vet ikke. Og Nunez så også ganske klønt ut på ballen. På TikTok så snakket vi om, nå spoiler jeg litt PSG da, vi skal snakke om PSG senere her, men snakket om den assisten Messi hadde mot Clermont, hvor han så vidt var borte ballen, og så hoppet den over til Neymar. Og den assisten til Nunez var litt samme greie som det, at han liksom tok en første touch som havnet bein til den andre. Men det var ingen tvil om at den til Nunez ikke var med vilje. Og målet var jo heller ikke med vilje. Eller sånn målet gikk inn. Det var ikke det han mente. Så han hadde litt flaks med de touchene som involverte, eller som liksom ble målpoeng. Men man må jo det som en midtspiss, ha flaks og være på riktig sted. Så jeg sier ikke det negativt, men liksom, hvis man skal vurdere kampen hans som en helhet, så det at han hadde et mål og en assist, det gir ikke et ekte bilde på kampen hans, fordi han så ikke så god ut, men han har masse tid på seg til å komme seg inn i det laget, så det ikke sånn at det hans skyld at de tapte, men ikke tapte da, men at de tapte poeng. Men Liverpool var rett og slett elendige, og Fulham var gode. Så shout out Fulham. Hvis Mitrovic skal fortsette sånn der, og hvis de skal fortsette sånn som et lag, så kan de holde seg. Hvis de får liksom 4-5 sånne kamper til fra Mitrovic, så rykker de ikke ned, rett og slett. Og det hadde vært veldig, veldig kult å se. Tottenham så akkurat ut sånn som jeg hadde forventet. De var helt fantastiske, rett og slett. De hadde kanskje den mest imponerende kampen av alle topplagene i England.
det är ju ganska sjukt att vinna eller att score 4 mål när varken Kane eller Son är något särskilt involverad. Kane hade ju ingen målpoäng i den kampen. Och det är rätt så lite väldigt väldigt imponerande. Chatta att Sesenyo off to a great start. Och jag förväntar att han fortsätter sån och griper chansen när han har den. Och detta Tottenham-laget ser rätt så lite väldigt väldigt lovande ut. Chelsea Everton, det var en jättekedlig kamp. Kanske jag vet inte om jag hade suttit stille för länge eller vad det var. Jag syns det var en otrolig kedlig kamp. Rätt och slett. Kanske det var för den var så länge. Det var ju totalt sett hur mycket var det? 18 minuter tillägg i första andra gång totalt. Nej, den kampen den var inte nog för mig, men Chelsea tog 3 poäng och Everton så dåligt som jag hade fryktat egentligen. Och hoppe Ben Godfrey är gud eller så gud som man kan vara. Det så ganska färt ut. Men kedlig kamp för då. Eller Premier League. Jag såg inte Arsenal och Palace live. Och det har varit lite vanskligare att finna sån highlights grejer på YouTube. Kanske algoritmen till Sky Sports och sån har blivit bättre på att finna videor som inte ska vara där. Men det var bra. Saliba så bra ut i det jag så. Och Ben White på bäck var imponerande. Och Arsenal ser bra ut, så att Martinelli också. och Bournemouth tog en seger. Det är överraskande. Jag hatade ju ordentligt på Bournemouth i min prediction. Eller inte hatade, men jag var väldigt negativ och skeptisk. Och nu har du allerede fler poäng än jag förväntade att du skulle få nästan. Och vi ska snacka lite om transfer senare också, men Bournemouth har hämtat in om förstärkningar. Så hvis Bournemouth kan fortsätta, så kanske de kan hålla sig. Så hvis både Bournemouth och Fulham är bättre än förväntat, så kan den nedre delen av tabellen bli väldigt väldigt spännande. Utanför England och vidare i Europa så har Bayern München haft en väldigt väldigt god start, 6-1. Det ser ut som det blir en 11:e på rad, inte väldigt överraskande för ett dynasti. Och så PSG, det var 5-0 var det det? Och som jag nämnde den assisten till Messi. Gå och se på den. Jag har den på TikToken till Bø Studio. Hvis du kan sätta den assisten eller sök på Messi assist på Twitter. Helt insane. Och han skårte det som visst nog är hans första mål på brassespark ever i en professionell kamp. Jag syns det hördes helt sjukt ut, men det var någon som sa det. Kilde, det var någon som sa det. Det är inte något mer pålitligt än det, men det är ganska sprött att tänka på att en spelare som aldrig har skårt på brassespark för. Men Messi ser ut som Messi igen och det var en god kamp av PSG och det lovar gott. Jag liker att de spelar mer realistiskt på något eller att liksom laget ser mer ut som ett lag som kan spela mot stora lag då. Självklart de har ju vunnit med mycket mål många gånger i Frankrike, men jag har tro på det projektet de driver med nu med han Galtier om att detta är ett lag som har satt samman bättre än det har varit tidigare och jag har tro på PSG. Då är vi färdiga med Europa så då reser vi tillbaka till Norge igen. Bodø/Glimt dräpte Odd. Herregud för ett resultat. Och Vålerenga har vunnit någon kamper på rad nu. Det är ju det skulle bara mangla egentligen, men fint att se att de finner tillbaka till eller att de liksom finner till att vara ett lag de bör vara. Och så Strandbergen är väldigt väldigt kul. Det är ju lite typiskt Vålerenga bara kasta pengar på problemet och hoppas att det slukar branden, men Strandberg är ju en toppspelare och ärligt kanske den bästa spelaren i elitserien så han som färdighetsmässigt, men kul signering och bra att Vålerenga ser lite ordentligt ut igen. Apropå norska spelare. Norske utenlandsproffer, vi kan starte i Tyskland. Julian Ryerson spilte i Berlin Derby for Union. Morten Thorsby spilte ikke, men Julian gjorde det. Og det er jo kult. Det er jo et ekte derby. Jørgen Strand Larsen skårte for Grønningen i deres første RS-divisjonkamp for i år. Og i den kampen så spilte Dypvik også. Og det er jo kult. To nordmenn på ett lag, det er jo gøy. Også selvsagt Erling og Martin da, som var delaktige i sine respektive engelske lag, som begge hadde en god kamp. Også på transfers så er ikke Aursnes klar for Benfica ennå, men jeg håper det er rett rundt hjørnet.
For det hadde vært en knallsignering som jeg snakket om tidligere. Og apropos transfers, la oss gå kjapt gjennom noen overganger. Det jo fortsatt i full sving rundt omkring. Timo Werner tilbake til Leipzig på en permanent deal, ikke bare lån. Jeg forventet et lån. Fint for han å komme seg tilbake hjem igjen til et sted der han har blomstret tidligere, og jeg håper for hans del at han kan komme tilbake til det nivået. Rabiot til Manchester United ryktes. Det tror jeg hadde vært en knallsignering. Jeg hater ikke så mye på Fred og McTominay som andre folk gjør. Jeg synes ikke de så ass, men sammen funker det jo ikke. Det har vi sett mange ganger. Så kanskje få en Rabiot der. For meg så høres det ut som at De Jong ikke kommer. Jeg synes det hadde vært veldig rart å hente inn både De Jong og Rabiot. Men jeg liker Rabiot. Det også mer sikkerhet rundt han. Altså at det ikke en like vanskelig situasjon. Og så Marko Arnautovic også linka, og det høres jo helt utrolig rart ut. Nå blir det kanskje litt disrespektfullt, men det er ikke en direkte sammenligning. Men Arnautovic og Ronaldo gir jo litt det samme til det Manchester United-laget. Ronaldo på et helt annet nivå, selvsagt. Men jeg synes det er en litt merkelig signering. Altså. Men Arnautovic er en dritkul fyr. Jeg liker han kjempegodt. Og det hadde vært kult å se han i United. Det er et step up fra den nivåen han har vært på de siste årene, men han er jo en knallspiller og har liksom talentet inni seg, så tenk hvis han blomstrer i United, det hadde vært helt vanvittig kult. Fabian fra Napoli til PSG. Sure, Real Madrid er også interessert. Det er jo sånn at spanske spillere har jo en eller annen drøm om å spille for enten Real Madrid eller Barcelona stort sett, så hvis Real Madrid sier sånn at de vil ha neste sommer, så synes jeg det er litt rart hvis han går til PSG nå, men PSG har jo rekruttert veldig bra denne sommeren, Renato Sanchez er også klar der, det vet jeg ikke om jeg har sagt i en video før. Så veldig, veldig god spiller, og jeg tenker han kan velge hvor han vil. Hvis jeg skulle vedde, så hadde jeg tippet at han venter til neste sommer og drar til Real Madrid, men det aner jeg ikke, jeg kjenner han jo ikke. Apropos spanske giganter, Marcos Alonso, veldig nære Barcelona. Det har vært forventet egentlig. I hvert fall nå når Cucurella er klar for Chelsea, så trenger du ikke Alonso lenger. Så han kjører videre i karrieren sin og skal tilbake til Spania. Men han har vært en veldig, veldig god spiller for Chelsea. Så shout out han. Ikke 100% shout out han da. Connor Cody til Everton. Litt rart at den tidligere Liverpool-akademikapteinen skal spille for Everton, men det kan, selv om han har vært i Liverpool, så kan det hende at han har liksom Everton-fans i familien sin og sånn. Så det er kult. Jeg er stor fan av Connor Cody. Han er en veldig, veldig solid spiller og pålitelig spiller. Og jeg tror at hvis Everton skal spille med to bak, eller to stopper av seg, så er Cody og Tarkowski en knallduo for dem. Men da synes jeg Wolverhampton må hente inn en stopper, og det er spennende å se. Men de er linket til Guedes, portugisisk er jeg så dårlig på uttale på, fra Valencia. Og jeg har jo sagt at jeg synes de må ha noe offensivt, noen som kan gi dem et nytt element i angrepet. Og han er en kul spiller. Det er jo relativt stor sannsynlighet for at portugiserne finner seg til rette i Wolverhampton, siden det er jo Portugal i Birmingham. Men det er jo litt vanskelig å forutsi hvordan det passer inn. Men potensielt veldig kult. West Ham har hentet en Cornett fra Burnley, da Kostic ser ut til å være på vei til Juventus i stedet for. Jeg regner med det helt ut av den kampen nå, siden de hentet Cornett i stedet for. Men Cornett var jo veldig, veldig god i fjor. Og jeg synes West Ham har trengt en venstrebekk. Aaron Cresswell er en solid spiller, men jeg er egentlig ikke fan av Aaron Cresswell. Det er litt sånn hater av meg. Han er bedre enn hvor godt jeg liker han. Men det er en god signering. Også Neto fra Barcelona er klar for Bournemouth. Helt insane. Og Senesi fra Feyenoord er visst nok veldig nære. Og hvis Bournemouth skal spille sånn som de gjorde og vinne kampen, liksom, og så henter de inn de forsterkningene i tillegg, så ser den 20.-plass spådommen fra meg ganske disrespectful ut. Så shout out Bournemouth, hvis de får inn det der, det hadde vært crazy. Isco, klar for Sevilla. Kult, jeg synes det er veldig kult å se Isco i en annen liga, jeg må si det. Men hvis han liker seg i Spania, så er det greit. Selv sagt, han er en veldig, veldig god spiller. Det er ikke sånn at selv om du ikke får så mye spilt i Real Madrid, så er du washed. Han er en fantastisk spiller, så god signering for Sevilla.
Og så Vinaldum på lån til Roma for en presentasjonsvideo. Hvis jeg føler meg modig, så setter jeg inn et klipp av det her nå. Moto Moto likes you. Ok, da var det alt for chatteball i dag. Som jeg sa forrige uke, så er det chatteball hver mandag. Også oftere hvis det skulle trengs. Pluss videoer innimellom når det er noe å prate om. Igjen, tusen takk for 400 abonnenter. Veldig, veldig kult. Det vokser i en... shit, hva heter det? En sånn kurve som går sånn. Det går veldig bratt oppover nå, sammenlignet med liksom, hvor det startet. Det er veldig, veldig gøy. Da ses vi neste gang. Husk å følge på TikTok, og husk å like og abonner. Og kommenter. Veldig hyggelig med kommentarer. Jeg leser alle kommentarer. Veldig, veldig gøy. Takk for meg. Chattis.